Hei, mitt navn er Morten Eriksen. Jeg jobber som alternativ terapeut, kurs- og foredragsholder, og det har jeg gjort siden 1994. De tre siste årene så har jeg også holdt live web-tv-sendinger direkte via min hjemmeside. Og i denne sammenheng så har jeg laget noe som jeg kaller undervisningsrommet. Og på undervisningsrommet så finner du alle videoene som jeg har spilt inn i de tre siste årene. I dag så utgjør det rundt 230 videoer, over 300 timer med undervisning. Dette ligger nå tilgjengelig for deg, dersom du ønsker å bli medlem. Jeg vil her vise hva undervisningsrommet inneholder, og hvor verdifullt det kan være dersom du føler at det er riktig for deg. Ved å bli medlem på undervisningsrommet, så får man ta del i over 230 opptak av live-tv-sendinger som er foretatt de tre siste årene. Jeg vil gjerne vise hvordan man skal gå frem. Man går inn på morten-eriksen.no. Da finner du linken undervisningsrom, trykker på den. Da får man opp tre valg. Logg inn, bli medlem, eller man kan ta en titt og se hva dette er for noe på gratis prøveversjon. Nå tenker vi også at man allerede er medlem. Trykker på logg inn. Da har man et brukernavn og passord. Det har du allerede registrert under påmelding. Så det skriver du inn. Trykker login. Da får vi opp fire alternativer. Og det første er live videoarkiv. Trykker du på live videoarkivet, så kommer du inn på arkivoversikt over alle videoer de tre siste årene som er tatt opp på mandagene. Og for de som har vært med på mandagssendingene, så vet du også at det er masse gjester med. Mye undervisning. Det er over 300 timer. Jeg har lagt opp på den måten at det ligger i etter dato. Og der vil du kunne se hvem som er gjest, tema som blir tatt opp, når det blir spilt inn. Jeg har også lagt til noe som jeg kaller meditasjoner starter etter, og i dette tilfellet 51 minutter. Det vil si at hvis du trykker her nå, så starter videoen, og du kan spole frem til 51 minutter og bare delta på meditasjonen. Det kan være greit ved en del anledninger. Jeg har gjester fra India og fra hele Norge, både healere og de som kanaliserer, i det hele tatt. Nå skal bare, her har vi et tema, møte den man egentlig er. Trykker man på den, så starter videoen. Og på denne lille snutten som du ser her nå, ser kvaliteten mye dårligere enn hva det egentlig er inne på undervisningsrommet. Men dette er bare en forklaring. Her vil du kunne høre meg fortelle om hvordan man kan se seg selv, hva man kan forvente å se. Her står det også, meditasjon starter etter 39 minutter. Da kan jeg gå ned og spole frem til 39 minutter. Der har vi han, og da kan vi da se meditasjon direkte. Dette er naturlig nok både i lyd og bilde. Et annet tema, er du din fortid, er du din historie? Dette kan være dype ting som kan være absolutt verdt å få med seg. Det er 146 som har likt denne så langt. Og der begynner de 45 minutter av selve meditasjonen. Spoler frem, og vi er i gang. Og der vil du også høre min veiledning og musikk fra Egil Fylling. Egil er en komponist som har holdt på i veldig mange år, og har gitt oss tilgang til nydelig musikk. Egilfylling.no. Nedover her ligger det da på rekke og rad, uendelig masse tema. Så du kan se når du måtte ønske det. Nå går vi ut derfra. Så går vi inn på ekstra videoarkivet. På ekstra videoarkivet, der vil du finne alle opptak som er tatt direkte på undervisningsrommet. For det er sånn at alle medlemmer har tilgang til to morgenmeditasjoner, live morgenmeditasjoner i uken, pluss ekstrasendinger i mange helger i løpet av året. Dette da er utelukkende for medlemmer, og de ligges her på ekstra videoundervisningsrommet. Eksempelvis på det at når jeg var i Egypt nå nylig, så spilte jeg inn noen meditasjoner i Kairo og i Luxor, og de kan man se og delta på her. Jeg har også noen videoer av hele området, både inne i pyramidene og rundt, og hvor man da kan være med
å oppleve energien i stedene og selve meditasjonen. Skal jeg vise litt hva det her. Han står på Giza-platået og leder meditasjon foran pyramidene. Ellers ligger det da utallige med tema nedover her. Du er kjærlighet. Ikke alle som nødvendigvis opplever det. Og der er det 135 som har likt den serien. Og der begynner om 17 minutter med meditasjonen. Jeg kan spole meg frem. Og der er vi i gang. Dette kan du også få i full skjermbilde med å trykke på knappene. Du kan justere volum her som du ønsker. På ekstra undervisningsrommet har jeg også masse kurs liggende. Det vil si at du kan delta en del helger. Dette kommer mer tilbake inntil. Eksempelvis 5-timerskurset. På 5-timerskurset, healing, så lærer du om chakrasystemet. Jeg kan trykke på den. Så har du også meditasjoner, healing av deg selv. Og så kan du også lære om hvordan du skal gå frem og heale andre. Her får du egentlig full pakke. Hvor jeg forklarer om chakrasystemet. Nå trykker jeg på healing og fremgangsmåte av andre. Og du kan spole deg frem. Og her får du en full gjennomgang om hvordan du kan heale andre. For å summere ned litt, her har du også en workshop. Awakening workshop. Det er en rett og slett prosesser du går igjennom i løpet av 4 uker. Hvis du føler for å gå hurtigere gjennom det, så tar du bare hurtigere. Men det er en veldig, veldig sterk oppvåkningsprosess. Nå går vi ut derfra. Og så går vi inn på CD-arkivet. På CD-arkivet der ligger alle CD-er jeg selv personlig har laget. Og det er en guided meditasjons-CD som jeg har til, jeg kan trykke på den. Jeg har til kanaliseringskursene. Trykker du på den så starter den automatisk. Og den inneholder 3 spor, du kan velge hvilke spor du skal. Nedover her ligger det masse CD-er etter hverandre. Alt dette kan du høre direkte. Du kan spole i CD-en, eller du kan velge å laste ned. Trykker du på laste ned, så velger du hvilken du ønsker, for eksempel meditasjon med didgeridoo. Det er Roy Arne Fylkesnes som har gitt den til oss. Da kan du velge å laste den ned, inn på din egen PC eller Mac eller hva det måtte være. Det velger vi ikke å gjøre nå. Det ligger også en del CD her du kan lytte til som endrer automatisk dine gamle mønstre og begrensninger. Og hvordan du kan begynne å leve sunnere, du kan oppleve at du er mer fullkommen. En mental fysisk trening. Det inneholder at du hører på at du trener, men du trener egentlig ikke. For hjernen er sånn at den er ikke i stand til å registrere om du faktisk gjør det, eller om du blir fortalt at du gjør det. Nå går vi ut herfra. Når vi da går inn på undervisningsrommet, så vil du se at på undervisningsrommet så ligger oversikten over alle morgenmeditasjonene, når det er, og ekstrasendinger, det vil si kurser som går i helger. Og det kan være alt fra 2 timer til 5-6 timer. Alle disse kursene de blir også lagret på i arkivene, hvis man ikke kan være med på direktesendingen. Nederst på den siden så vil du også se at det står live videoundervisning. Og trykker du på den, så kommer du inn på videorommet, det vil si en TV-skjerm hvor du vil se meg sitte og prate. Og dette er da bare for medlemmer. Jeg har en videoskjerm til mandagen som er åpen for alle, og så har jeg en videoskjerm til medlemmene. Her kan du også chatte og komme med spørsmål underveis under kursene eller foredragene. Men nå vil jeg gjerne vise hvordan du kan melde deg på. Trykker du på nede, tilbake. Da kommer du tilbake til oversikten, men nå logger jeg meg ut.
Jeg vil nå vise hvordan vi går frem for å bli medlem. Du går og trykker på undervisningsrommet. Bli medlem. Og her fyller du ut navn, adresse, postnummer, det som du blir bedt om her. E-post, mobil. Og så brukernavn og passord. Der lager du ditt eget. Og husk at det er personlig. Salg og leveringsbetingelser. Du leser gjennom det. Helt ordinære ting. Trykker på den. Og så neste. Når du trykker neste nå, så blir du ført videre til et betalingssystem som Nordea har satt opp til oss. Og dette er det samme som du har på nettbanken din. Da blir du bedt om å betale 500 kroner enten via Visa eller Mastercard. Og dette er like trygt som din egen nettbank, fordi at det er en nettbank. Det som da skjer, det er at når den betalingen er gjennomført, så får du tilsendt en e-post som bekrefter brukernavn og passordet ditt, og da er du i gang. Da kan du logge deg på og se alle videoer, være med på alle meditasjoner og så videre, akkurat som du ønsker. Jeg håper at dette undervisningsrommet kan ha betydning for deg i din søken og din vekst, og at det er en virkelig skattekiste som du kan gå inn og søke på når du måtte ønske. Takk skal du ha.